Ja da. Ja, hva du skal fare? Er du bestemt noen ting om det? Nei, ikke. Det er sånn som det passer. Nei, vi kommer tilbake akkurat til det som snakket om. Da vi kom ofte, du vet nå, naboene på andre siden her ved Langstrengerand, og vet du det, det gikk jo ofte, vet du, og vannet også etter kveldsmålet, vet du, og rive der. Ja. Det var ofte vi kunne komme ut om Longresbanken, for eksempel, og det lå med kjempehold på siden. Ja. Da var det ikke klokka. Mange har bikket over eller noe sånt. Nei. Eller før. Og det var noe, det følte litt. Det var noe, det smakte litt så godt da, vet du. Det er sant. Men det visste noe så det, og det ble noe mer enig vi pratet om det, at når kanskje vi gikk og fisket var omme, så har vi ikke med noe mindre i kvanten med igjen. Nei. Det ser sånn. Nei. Det er litt. På saken. Nei. Men jeg tenkte på, disse her andre, det var noen forskjellige andre, litt mindre båter, ja, utover stranden her nå med. Jeg tenkte på, eller kanskje vi skal ta Fiskenes først da. Mm. For det var noe en tomrenn båt. Ja da. Og det var noe en ny båt, så en Wilhelm vel kjøpte eller fikk tak i. Ja. 1960 eller noe sånt. Det kom an med det samme, da ble det oppløst laget. For han Wilhelm og han Andreas Sonja, og så kom han Julius og han Olavs inn i bildet på den. På Fiskenes? På Fiskenes. Åja, oh, ja vel. Ja. For det var en prektig båt. Oh, en flott båt. Oh, oh, oh. Flunkende ny. Brittermye stor båt. Ja. Ja. Så den lå nå ut på stranden der, husker jeg, i Bøy, ja, med Ullaholm. Ja, ja da. Nei, det var kjempebra. Hva slags fiskeri de drev på med, og det var noen ganske... Nei, det var silder på vinteren, ja. Og så var det linje. Jaha, ja. Linje. Det var hovedet bruket der, og det var på teoringa til på litt trål, men jeg tror, og det var noen skjøn sikkert, på denne her, ja. Øyepål, eller det som jeg fikk navn ved skipfisk, det gikk noe til Guan og sånt da. Ja. Ja. Men det var oversattelig, det var... Men de var noe på bankene sikkert, og ja. Melina da, og... Ja da, det var sånn, på litt... Færende Island, vet du. Det var ikke noe problem med den båten. Å, nei du, nei du. Ikke noe problem med den. Men det har ikke han så veldig lenge i grunn, ja? Nei, altså... Jeg tror ikke det var mer enn til 5 år. Nei, det stender vel i boka hva de under riften. Vet du hvorfor det handler seg så fort? Nei, hva så... Jo, det er effektig. Du tør ikke si noe om oss. Hva så gjorde det, det er ikke helt sikker på. Det er i alle fall selv. Ja, det er det. Men så har du jo han Franger, Franger sa han Jonny, de ja. Hadde noe båt, vet du. Ja, Brasken. Det er noe Brasken jeg husker. Ja, ja Brasken, ja. Selv sagt. Ja. Ja. Den, han Jonny drev han mye alene, han. Ja. Jeg synes jeg husker at han var alene ombord. Ja. Det måtte nå være et hardt liv. Asj, stort. Han måtte nå ha mye slet ombord der. Ja, du stod. Var han med han faren hans i... Ja, han var med da... Tidligere? Ja, tidligere. Så var det jo litt lettere da, men han var lenge da... Men satt... Etter alene, vet ikke du. Men han var fortan slik. Men hva han kunne dreie, hadde han noe sånt? Hadde han ikke noe... Mykje å hjelpe seg med akkurat? Nei, han var med å spille og litt der. Egnest. Var det Gane? Men det måtte bare... Ja, det var Gane. Gane han drev med han? Gane, ja, Torsken da også. Kommer litt der, så laksegane inn i bildet da. Og han drev med laksen, det stemmer da. Ja, laksen var et problem. Og det var noe et eventyr, vet du. Du så dine blankfisken der, vet du. Og han gjorde det sikkert bra da, kanskje, ja, på laksen. Ja, ja, det var godt betalt da. Ja. Vi diskuterte litt med Petter i går, ja, om han, hva det blir da, blir onkelen, altså han Konrad. Frangerskone, om han var med en stund, eller hva det var? Hvordan kunne det være, kanskje, men ikke...
kunne vel kanskje bære kortbære gjorde da i tilfelle, ja. Nei, han var, når det gjaldt torskefisk, så drengte han jo for stort sett alene på torsken. Ja. Det kunne være... Hadde han noe sånn, hadde han noe autopilot på han? Autopilot, hadde han. Det hadde han ikke. Han hadde det, ja. Så han sette bare på det, og så sto han og grebde garn om det. Ja da, han hadde autopilot. Ja da, så... Og da vet du, fikk han å jobbe på lekk da, vet du, og sånn da, så... Jeg hørte på. Ja, og... Det var ikke etter noe forskrift akkurat da. Nei da, når han gikk ut på Skøregrunnen der, så var det... Gikk noe en stund før han var på den andre, vet du, så... Ja. Så kunne han jo... Hadde de... Var det noen båt før den brasken som jeg husker der ute i Frankrike? Ja, den begynte faktisk med... Ja, det hadde en liten båt før, og... Jeg husker det ikke noe mye, men det var med en mindre båt, ja, og... Men det fjaskene, hun drev litt med han. Jeg tror han var bare gjort det. Han brukte litt både tegne og krampetegne med. Og, men det var en mindre, men så ble han kostet den brasken da. Ja. Ja. Så det ble en mer båt og større båt da. Ja. Ja. Større motor og så. Men så var du litt lengre inn da, ja, en Johan Martin. Ja. Han drev noe med fiskeri. Ja, drev han Farnas med noen fiskeri, han Karl, vet du det? Nei, han tror jeg var, kunne vi kanskje være, men han var lite, tror jeg, han var med det her. Du vet, han drev jo med dette med å røyke sild og sånn, vet du. Ah, ja. Kjøpte sild og den tiden, og så røyke han, og så selgte han, og sånt. Han kjøpte han Silhavn da? Ja da. Ah, ja, ned på der. Ja, det er precis da, tomt han og... Åja, ah, ja, ja det. Så... Nei, ellers så den første sagt, det var en trebåt som kjempe, det var han kallet han etter vel Torp da. Ja. Han er vel gjerne i Bokjæren. Ja, Torp, ja, jeg husker navnet i hvert fall. Ja, ja. Den sa... Og det var noen snurre da. Det var Martin som hadde den båten, ja. Ja, det var Martin, ja. Og så kom vel... Men hva, husker du hva som var med noe der da på? Ja... Jeg vet bare det, når han kom og Borgne ble gift, så ble han Olsen med. Ja. Erling Olsen. Erling Olsen, ja. Og jeg vet ikke om det var han der, broren av Ingrid, som var gift med den bakken. Var en periode med han. Ja. Ja. Og ja, det var... Jeg tror han var med han... I alle fall en kort periode han gjorde en bror av Snils ut på det var Ausnes. Laures. Ja, Laures Snils. Så... Han bakken, var han noe... Med noen fiskeri, han var kjent? Nei, ikke det i min tid, nei. Han var før han kom nord om Skare der, da han bodde på Haram, da var det på noe hende han drev. Var med disse Haramsbåtene da, men det blir noe mange år da tilbake da. Ja, ja. Men ja, Torpia, det var en trebåt, ja. Selvsagt, men så... skiftet han av Martin, vet du, til det som jeg husker da, Lano. I Lano, ja. Ja. En stålbåt. Ja. Liten stål, eller relativt liten stålbåt, ja. I hvert fall. Ja, no, nei, da, det er det. Men det var det Snurre var der med det gikk? Ja, det var Snurre var, og Torsk, og Garn. Og Garn er der med. Ja. Så han drev mye, mye med, han drev hård kjøl med han på den båten, Martin, ja. Men Erling var noe med der med, tror jeg, ja, så vidt jeg kan huske. Ja, men var det bare to mann, eller? Ja, det var, til dels, det var... Han Rolf Haram var i hvert fall en periode med. Hva er han Sømrolf? Sømrolf, ja. Vi tror han Gjærhans var med mer stort. Ja, akkurat. Ja, det kan vel stemme. Ja. Den var altså... Den var nok til dels oppe på Finnmark, ja.
Og var det det? Ja. Ja. Med snørebå. Og da var han, tror han Lomma Nils var med oss. Det var det nevnt. Ja. Og la han opp. Og der var godt med fisk, og det var mye hyse det gikk på, vet du. Og der, da var det kommet der hen at det du, de måtte sveie og sånt, og ja, det ble litt dårlig små, det er alt dette med kvaliteten. Det måtte være bedre, da. Men det var da det, den tid jeg snakket om, det var de medbildene der oppe der. Ja. Det er en båt som bare så vidt kan huske da, jeg vet ikke om han var her så lenge, men han heter Turbo. Ja. Du husker sikkert ja. Turbo, du? Jeg husker han, ja. En stålbåt, ja. Relativt stor. Stor, ja. Det var en, ja, det var et skråg, det var kvarnbåtsskråg. Åja? Ja. Ja vel. Det var en stelte båt da, litt sånn skråg. Arne var nå med der. Var, ja da. Det var altså, ja, jeg var nå med 81, og han Arne, ja, da fikk han Asbjørn med, var med også. Og så han Gundersen, Martin. Han var med? Han var med, for han var en bas, vet du. Ja. Sildebasen. Ja. Ja. Ja, var dette samtidig med Ullaholm, samtidig som du ja. Var med Ullaholm? Ja, du var sånn. Så jeg var med Ullaholm, jeg var ikke mor i den båten i hele tatt. Å nei, du var sånn da? Nei. Så det var en Arne det da? Ja, Arne og Asbjørn. Men det var ikke han så full enn i den heller, tror jeg. Nei, hva, det ble ikke noe resultat også. Ja, det var relativt stor båt da. Ja. Hva det var slags båt? Var det sildefiskeri og sånne? Sild og tråling. Og tråling der? Og torsken, ja. Norra, ja. Hva du sa Norra før? Ja. Ah, ja. Ja, Finnmarka oppi det i Barentshavet. Ja, sildefiskeri der, det var vel her? Ja, det var her også. Ja. Til dels på, de var på Island. Med. Og med turbo? Ja. Ah, ja. Ja. Og det var med, det var med båten, Dorrit-båten, det var ikke å komme her inn mot der. Nei. Fikser i dag, for den tiden har jeg bøtt notbåter, med noter inn i båtene og kastet på den måten. Ja, ja. Det var det, jeg hadde notbåtene på siden, jeg husker. Men han Arne, når han sluttet der, hva han, var han Arne med Ullaholm? Nei, så begynte han Arne, han var, han var, ja, han var i utlandet, men jeg kan ikke huske det, men det ble vel gjerne senere. Han var på en båt fra Bergen, som drev fisket i Nordsjøen, sild og sånne ting. Ja. Ja. Men så ble det slutt på det. Og så var jeg ute etter noe, da forsvant han, ja, det var nok noe av det han får litt i Kuwait. Ja, det husker jeg. Ja. Mm. Det var vel sånn rundt 65-67. Ja, det kan hende. Husker jeg når vi begynte på realskolen, og den ja, tiden så var, ja. Da var han der med ja. Det stemmer. Ja da, så han var. Men det var en ting jeg kom på, ja, så jeg glemte å spørre om i sted. Det var snakk om Lofoten. Var ikke dere på Lofoten? Ja, jo da. Med Ullaholm? Ja da. Og det det var, det begynte med det første som skjedde, det var at det var jo store kostnader over at du først skulle kjøpe not og sånne greier. Så det ble ikke gjort nok med det at det var en fra Harøya, de som hadde, jeg vet ikke, en buss, den der Harøyfjord. Det var en større båt, han drev med stor silla, med snurt på not. Aha. Og han hadde torskenot. Aha. Ja. Og da ble det slik, og da passet ikke han, nok var det at det ble slik at det, han ble med nota, og vi hadde nota på Ullaholm, på Pitebåten.
Altså, han var med dere her? Ja, så han helt noter opp og var bas. Og, ja. Ja. Og første året, da var det Jostein, så var jeg, du måtte ha hjelper med da. Så Jostein og Johan, for Jostein, selve gamle første Jostein, han var hjelper. Ja. Hvem som førte den båten da, etter hvert? Ja, Johan. Johan? Ja. Stor Johan. Han Stor Johan, ja. Ja. Han Jo Petter da var. Var han ute av bildet da, eller? Ja, tenker du... Snakker om Jost? Onkel Lars? Ja. Ja, nei, han var ute av. Han var sluttet han da, kanskje? Ja, han var sluttet. Ja. Så det var en Stor Johan som hadde tatt over? Ja, da, han som hadde tatt over da, ja. Ja, så han var med som hjelper den? Ja, måtte, ja da, du måtte ha hjelper der når du kastet for å holde hovedfartet, for eksempel når du har kastet slik at ikke båten for i nota når du snurpet opp og sånt, og så du var på slepet der, så han lå jo helt. Og, Men var Skarvåg med der samme renn? Ja, så det var første året, så ble det da bestemt at vi slo oss i lag og kjøpte not året til veien. Med Skarvåg? Ja, med Odin første året. Jeg tror det var Odin da første året i alle fall som hjelper. Og så kommer da Skarvåg videre. Da snakker vi om tidlig på 50-tallet da, eller? Ja, det med... Ja, da. Litt i... Ja, midten på det, ja. Kanskje det, ja. Var det bra fisker i det, eller? Ja, det var noe sånn eventyrfisker i det. Sa du det? Ja. Da fiskte jeg var oppe i Lofot, og du stod. Lofot, hva er det å si? Hva dere lå igjen da? Ja, vi hadde faste, som regel faste leveranser. Det fikk ordne dem med faste plasser og levere når de kom. Og det var i Svolvær. Svolvær, ja. Ja. Så feltet ble det innenfor der da? Feltet var ifra, ja, ofte seg inn og noen plasser etter Skå og Råva. Og Ausnesfjorden, det er enda lenger nord og østover. Ofte var det en god fiskeplass til Ausnesfjorden der. Det var noen biler med den inn i fjoråret. Og så var det hele veien vestover ifra Svolvær, Henningsvær og nesten. Ja, fisken seier jo inn da, så der, men når han kom, så begynte han å få han helt på Lofotodden da, så seier han nesten gjennom fjorden der da. Ja. Ja. Mm. Og jeg husker godt, da vi kom tidlig over der, det var fint ved den første turen. Og vi hadde ikke blitt ekkolodder, så vi hadde i dag da. Men, og når det slik det vi kom der, det var slutt for dagen, for du gikk etter klokka der, for når du var ikke lov å kaste for klokka var så og så, det visste jeg, tror jeg, jeg husker ikke, men det var noe. Og så var det utrådet til de fikk ikke gå fra hamna for klokka var. Det stod i innløpet på inntil det klokka slå. Ja. Og da var det rundt, jeg vet ikke. Ja. For å komme seg om året, vet du. Ja. Og ja, så ble det noen forandringer da, en periode da. Men så da, det første med det jeg begynte med, det var at jeg fikk ikke sete før klokken var det, og det kastet. Så da lå vi jo, var det ute i god tid da, vet du, lodde opp fisking, og da litt av lå klar for å kaste, og klokken var kommet. Ja. Og masse båter og sånne garnbåter og jukserer i haugevis, vet du. Her var det ikke, husker jeg det. Den tiden var det som ble med mange på den måten. Hva på? På den Lofoturen som jeg var. Og han var med dere som mannskap? Ja. Han var med oss på vinteren på Storsilland. Var han det? Ja. Og ja, det ble noe kastet, og
fikk noen ur og litt der, og jukseren, vet du, der. Nei, jeg husker spesielt, og en gang. Nei, det var så tett da, vet du, når du skulle få ut bota, så ofte det der kom, du kastet deg inn i deg. Og raste den, vet du. Nei, har vel temperament, kanskje? Ja. Han, Malisøveren, har en liten båt selv, han? Ja, stemmer det. Husker du den? Ja da. Boen? Ja da. Hva han drev på med den da? Det var vel bare... Ja, han drev med mye hummer og sånn det. Ja. Sånne ting, ja. Hadde han noe garn og... Nei, jeg vet ikke om at Søvren drev med noe garn etter... Nei, det skal jeg ikke si. Jeg kan ikke huske sånn akkurat. Du husker ikke hva som var med disse andre båtene, så litt mindre båter som lå ute i Vilja Hammen den tida, sånn så... Du hadde noe... Ja... Modig vet jeg nå, det er for å snakke med noe Petter. Det var han og Ola, ja. Men du hadde noe Fersken? Fersken kom, men det var noe Kåre og han... Kåre og han Halvar? Ja. Torsett, det var vel der som kostet han, tenkte jeg. Ja, det tror jeg. Så kjøpte han vel da Knut Trulsen, var det han hette? Ja. Ja. Og... Jeg kan ikke huske Kåre, men... Ja, man drev nok med garn og annet ut eller kudde og... Ja, det gjorde jo nok det. Ja, da, det var... Men Svensson Karl var med en del da. Ja, det kom til å stemme det. Men det var vel kanskje med litt disse andre med sånn som Joalf og... Ja, da. Han og ungene, jeg vet ikke. Ja, da, det kom til å stemme det. Jeg har vel tid etter det vinterstid. Så var det hummeren da på fersken, vet du, det var noe troffa da, vet du, for å si det sånn da. Hva med fersken? På fersken, ja. Var det? Ja, det var det. Ja, da, det ble jo, ja, det brukte vel, ja, det brukte mye ut i følge, vet du, jeg tror det brukte fersken mye, altså. Ja. Ja, det fisket mye hummer. Ja. Ja, det var forskjellig den tiden. Ja, det var forskjellig, ja. Nå er ikke rart den eneste båt snart. Nei. Det forandrer seg, det. Det forandrer seg, ja. Det er sikkert, ja. Når du var liten og vokste opp i Ullehammer, har jeg snart sagt, ja, du bodde nå der i hvert fall en stund, da, så... Ja. Levde de beste foreldre dine, da jeg tenker på? Ja. Du husker godt det, Andreas og Helene? Ja, hun hette... Ja, var det Helene hun hette? Tomren Helene, sa det. Ja, Tomren Helene, ja. Helene, ja. Ja, det husker jeg godt, ja. Det var noe mye folk han hamret den tiden, så det... Det var folk aldri på her. Og mye unge. Det var jo fotballag vi kvar fra meg, vet du. Ja, det var med... Joda, vet du, og Åkre og Tomren og Verpeide, vet du. Ja. Det var folk, vet du, det var bare en krydde. Ja, nå kom du inn på noe fotballag, ja, det var noe som jeg var inne på i går. Ja. Og dere drev nå vel og trente litt og... Ja, du snakket om oppå haun. Ja. Det er som en liten flate der oppå. Ja, det var ikke mye. Men... Jeg synes det var så stort når jeg var liten, denne flate oppå der, men hun er ikke så stor nå lenger. Nei. Men der drev dere med teknisk trening da. Teknisk trening, ja. Det var en god skole jeg fikk der, ja. De har ikke noe mål der oppe? Nei, det var bare det at... Du, helt an på det med foten, barn skulle ikke komme ned på bakken. Nei. Prøv å holde meg i høfta. Nei. Ja da. Ja. Fot og haud og... Ja. Og sånn, vet du. Ja, nei, det var en god skole, ja. Ja. Ja da. Men så forkjønner det han får meg før, da. Av og til kunne... Får han på nordside, så kunne han få på syden min, vet du. Ja. Men jeg har nå et lagbilde til det der Ulja la, sikkert litt før du kom inn i bildet, vil jeg tro. Ja.
Jeg er ikke helt sikker på hva årstallet kunne være fra, men det var det jeg snakket om da Arne var i Stormål, ja. Du hadde noen Tomren Johan og Tomren Olavs var med der, og du hadde noen Onkel Jørs og han, og han Lars Kåre selvsagt, og Sjur Johan, og han Mali Olav, tror jeg. Han Neppene Rolf og... Og han Negers Harald, ja, var han med. Ja. Og kanskje han Edvin med, ikke helt sikker jeg. Nei, Edvin, hvem er det? Ja, ikke helt sikker. Ja, det var han, så... ja. Det var problem med å få til 11 personer. Men... Ja, jeg så det. Blant annet han, Johanna Sverre var med der. Ja da, ja da. Ja, det er jo tre at du skulle ha med, så klarte ikke du å... Kanskje mangler man da. Ja, ja da. Det... Og det var, det bildet var tatt inn på Jomarcha, altså... Innenfor gamle tomrennhuset, da kan du si. Ja, det, det var vel kanskje sånn der... Det var noe problem med å få en plass å spille fotball på, vet du. Ja. Det ville ikke... Det gikk jo utover... Ja, i alle fall den tiden har fått sleit av sånn, så kunne det... Men det var vel ikke jord, det var inn på skjur. Ja, det kan hende. Ja. Der var plass til... Det var en pasjur, ja. Litt lenger inn. Ja, det var ganske flott da. Ja. Ja, da. Men jeg lurer på hva tid det bildet kunne være ifra. Ja, som onkel Jørs og deg, og han Lars Kåre var onkel Jørs født i 1916. Han var ikke med på det bildet, han var litt yngre. Nei, han var mye vekk, han var av og til, kanskje. Nei, men han var med på fotball, sa han da, men han var litt yngre. Ja, ja. Han var yngst, han vet du. Men om det kunne det være før krigen, da, tror du, eller? Men Arne er jo litt eldre enn deg. Ja, han er over 80 år, han. 81 år var vel den her. Og så er du det, ja? Ja. Ja, men det kunne vel. Kunne det være under krigen? Var det noen fotballkamper som under krigen da? Jeg vet at onkel Jørs ble noe gift han i 42 eller noe sånt. Såpass tidlig. Ja, det var jo. Ja. Så... Nei, det måtte noe vel være før. Nei, du, det vet ikke. Det måtte noe være før krigen. Ikke så... Ja, det førekom jo. Det var noe litt mot Lova da, og litt det her, som regel. Det var ikke mange, og i pausen, det var ikke lag i det hele tatt. Nei. Nei. Og da var det stelt man med fotball. Det var som sagt lite fotballblod, for å si det slik. Det var en vanlig Johan Sverre. Han hadde, han hadde litt fotball. Ja. Ja. Ja, det var noen flere som hadde det, men det var ikke den interessen. Vi vet ikke, han ble med på Ulla der, når jeg skulle kanskje spille mot Langevare og sånt. Og periodvis var det noe på Lepsøya og sånt. Rester dere? Nei, han var et godt børn. Reiste dere noen plass og spilte? Nei, det var noe før. Jeg har ikke begynt det før min tid. Men det var altså, det var inn på stranda, spilte på stranda. Det gjorde det, ja? Ja. Ja, akkurat så jeg har hørt dette før. Ja. Og det var, jeg kan ikke huske resultatet altså, men det ble skutt ifra seg at jeg gjorde noe. Ja, det er sant. Men det var noe bra langt. Sagt, altså, det var noe bra langt å fare for å spille en kamp den tiden. Ja, det var. Og jeg lurer meg på om jeg var på grusbane med. Ja. Men det var noe fremsagt. Johan Fappa tror jeg spilte bekk. Ja. Men du så det liksom på... På det lagvilje, jeg kan jo tale med meg en gang til, kanskje, hvis du ikke er det fra før, da. Ja, ja. Da er det liksom, det er ikke noe sånn tilfeldig oppstilt, da. Det hadde noe blå drakte. Ja, det var kom så langt jeg har fått drakte med, ja. Det har drakte, ja. Ja. Og det var blå, det husker jeg. Ja, nei. Og da er det så nøyaktig oppstilt, altså. Og det er lagoppstillingen med Arne midt på fremme. Ja. Og så hadde du bekkene. Og slik, ja. To bekker, og det var han Johan. Ja, Tomren Johan og Mali Olav, tror jeg. Ja, ja, ja. Hvis ikke det er feil. Ja, det stemmer nok. Og så hadde du der på midten, da, Hafane. Ja.
Og så var det fem bak der. Mm. Og det var... Men Olavs i senter, kan du si det? Ja, senterhav. Ja. Det var en Olavs. Ja, det gjør det. Og så var det en... Nei, det skal nok ikke gjøres til husker, men jeg mener Sjur Johan var en side hav. Ja, ja. Og kan det være den andre da? Nei, det skal ikke gjøres til husker. Men ja, så det... hadde du fremme da en Kåre i hvert fall, og noen kan gjøres. Ja, det er jo ingen. Og en Harald, tror jeg. Ja. Vegas Harald. Ja. Jørgen i senter, ja. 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 Så det var ikke noe tilfeldig oppstilling på dette lagbildet. Nei, og det var det ikke. Ja. Det, ikke sant, det var sånn offensiv taktikk, da. Det var mange fremme. Ja, ja. Ja. Ja, det var angrepp, fem i angrepp der. Ja. Han Olavs, han var vel en sånn... Ja, om han var... En sånn kondisjonsfenomen, var ikke han det da? Ja, det... Gikk ikke det... Han var som en slags kaptein og periodevis, eller... Det vet ikke, det... Gikk ikke det... Gikk ikke det gitt ord om at han for og sprang og trente på kondisjonstrening da? Ja, det var sagt det at det var... Det var på tiden han var ute og sprang, ja. Ja, etter vegane? Ja. Ja, det var det. Og da var vel han Olavs senter? Ja, det er mest uthaldende, tror jeg. Ja, det vet ikke hva det kunne være, men nei, det var artig å tenke på det. Ja, det er det? Ja, nei, altså det... Jeg har et godt lag der, ja, det er sant det, og det er det. Ja. For stranda var noe ille for å være et godt lag den tiden. Ja. Og hva så gjorde, det måtte vel være forbindelse til det. Det kom i gang til det. Det ble en kamp imot det, for fort i stranden. Ja. Ja. Tror jeg onkel Otta, men jeg fikk litt sånn opplysninger med han da, om det der. Ja. Han har noe litt. Ja. Følger du noe litt med, vet du. Ja, ja. Jeg har litt kontakt med han siste året med det. Ja. Men nå er han død, han med. Ja. Så det... Ja, nei, han er jo død. Ja, han opptar det her... Det var 2-3-80. Han fødde i 20, han. Han fødde i 20, han, ja. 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 Det var to år i miljø. Ja, ja. Fast dette fra onkel Knut til onkel Otta. Ja. Så det var... Det var store familier. Ja, det var det. Kvart et hus der ute snart. Ja. Ja. Det var voldsomt. Ja, det var... Ja, nå har vi hatt oss en hel prat. Det var folkesamt ut i Ulia, da. Det var periode, ja. Så er jeg... Ta og se meg ned før jeg blir etterlyst. Ja. Det var i hvert fall veldig kjekt etter det. Ja, det var det. Ja. Det var gode greier etter det. Ja.